Du, har ikke jeg sett deg før? Har ikke jeg sett deg før? Jo, jo, jeg gikk forbi henne for 10 sekunder siden her. Ja, det er rart hvordan tida går. Ja. Nå har det snart gått 15 sekunder. Ja. Hva har sagt det, du? Hva gjør her, da? Hva? Hva gjør her? Du, jeg venter på en telefonsamtale. Telefonsamtale? Ja, Riks. Her? Ja, Riks. Det var et merkelig sted å vente på telefonsamtale. Hvorfor det? Det er ikke noe telefon her. Ja, hallo? Ja, det er meg. Jaha. Ja, morgen. Hvem var det, ja? Hva? Hvem var det? Det var ikke peiling, jeg. Var det en riktig telefonsamtale du ventet på, altså? Nei, det var en som hadde kommet feil, det. En som kom feil? Ja. Ja, men du sa jo, det er meg, sa du. Ja, altså, hvem er det sånn? Ja. Det er meg, sier jeg. Det er det mest vanvittige jeg noen gang har hørt. Det er det glade og vanvittige å gå rundt med en telefon i en koffert. Hva er vitsen med det, da? Ja, hallo? Ja, takk. Si et lite øyeblikk. Hva? Et lite øyeblikk, sier. Et øyeblikk, er du? Ja. Hvem er det du skal snakke med? Deg. Ja. Med meg? Jeg prøvde å få tak i deg hele dagen. Jeg må få snakke med deg. Ja, ja, jeg kan vente her, jeg. Ja, du, jeg har jo ikke noe telefon, jeg. Et øyeblikk her. Jeg har ikke telefon. Det her er det dummeste jeg har vært på hele mitt liv, at jeg går og kommer. Ja, jeg kan ta nå. Hallo. Det ble opptatt her. Opptatt? Ta Nore, da. Ja, hallo? Ja, det er meg, ja. Hvilket nummer jeg har? Det må jo de vite, det er de som ringer. Står det på telefon? Ja, vel, jeg er et lite beskrev. Ja, her står det, ja. Her står det. 33, 33 har jeg. Om jeg kan bevise det? Ja, men just. Jeg kan jo ikke... Si et øyeblikk, da. Et øyeblikk. Ja, no, det er riktig som han sier, frøken. Det er 33, 33. Det er det. Svarer ikke det? Nei, da får de prøve igjen, da, for du skjønner, jeg må få snakke med dem. Fint det. Takk. Du, Tor Erik, altså hvis du skal snakke med meg, ja, så kan du jo rett og slett bare... Hallo. Ja, takk. Ja, hallo. Om dette er 33, 34? Nei, det er 33, 33. Hvem skal du snakke med da? Det er meg, det. Det er meg. Det spiller ingen rolle hvilket nummer du har, så ringer du å få tak i den rette person. Hva mener du med at jeg er opphisset? Jeg er ikke opphisset. Hva sier de? Jeg kan vel ikke for at ikke de får de numrene de skal ha. Jeg mener at de har. Ja, helt i et øyeblikk. Hvilket nummer er du har? Ja, 33, 34. Ja, han har 33, 34. Hvordan jeg vet det? Han står rett ved siden av meg. Hva mener de med at jeg er idiot? Hvem er som idiotisk at folk ringer til hverandre, da? Du, ja? Spør om vi kan bytte... Er det i orden at vi bytter telefon? Ja, jo, det var i orden vi bytter telefon. Takk. Du, tror jeg ikke det her er vanvittig, altså? Ja, hallo? Det er vi ikke venn. Nei. Hallo? Det er tøys, det er bare tøys. Hallo, det ble opptatt her. Det ble opptatt, ja. Det ble brutt, tenker jeg. Ble lagt på, ja? Ja. Var det meg som la på, ja? Ja, det er din telefon, jo. Det er ikke noe du legger på, da. Bytte telefon. Ja, det er riktig. Det var meg som la på. Se hva det er. Hvem er jeg snakker med nå, da? Snakker med meg selv, ja? Ja. Så be meg holde kjeft, da. Ja, ta deg, greit. Vet du ikke det, Torek, at det er meg som venter på en viktig telefonsamtale? Jeg vil ikke gå rundt og være med på når det tøyset ditt bestandig. Skal du drive med sånne ekstra tøys og tull? Er det deg som venter? Det er meg som venter på en viktig telefonsamtale. Hvorfor står jeg her da? Nei, sier du hvorfor står du her, det vet ikke jeg. Jeg vil gjerne informere publikum. Jeg kan pakke da en gang. Du kan pakke og gå.